Mitt navn Knut Østrheim. Jeg driver Østrheims treprodukter. Jeg har kalt modell laget for Høvåg-stolen. Det som er spesielt med de stolene jeg lager, er materialvalget Norsk Eik, som er det absolutt det mest holdbare materialet som vokser i Norge. Jeg har kontroll med hele prosessen fra treet er hogd. Jeg får tømmeret sagd på sagbruk, jeg tørker det, før jeg da bringer planken i hus. Deretter kommer høvling og sortering, tar ut de ulike bitene til ulike formål for videre bearbeiding. Jeg jobber med en form for årssyklus, hvor jeg tar trevirke i hus om høsten, lager deler om vinteren og begynner å montere fra vinterferien, påsketid og utover våren. Når våren kommer, så har jeg et lager som jeg har opparbeidet. Så på denne tiden av året så kan jeg levere nærmest omgående. Det er også en rekke unike detaljer med produktet, med at enkelte skruer er forsenket og proppet. Mange av disse møblene blir jo stående ved sjøen, og da er jo det særdeles viktig å bruke syrefaste skruer. Ubehandlet eik blir naturlig grå over tid, og det eneste vedlikeholdet som er nødvendig er en god vask om høsten, og at det lagres tålelig tørt om vinteren. Det mest unike med mitt produkt er materialvalget eik. Det er design, sittekomfort og svært lite vedlikehold.